Så vi bruker den, men det som er en forutsetning er at det er sukker i den.
Det er ikke noget fisk, det er godt, men jeg er ikke til banken, så det er godt. Ja, det er sådan, at jeg var den der, jeg mener. Og dette altså en, det er en farvesalinsikring, er en helt vanlig prosedyre, som man bruger på disse fiskene, som får en sin, som bare skaper en fisk, og litt grann motstand mellom de flere kodene i skippet, men dermed så er den sikker. Den siste, ja. Dypper du det kortet forsiktig oppi der sånn? Ja. Det føles kanskje absurd dette her, men det er en teknisk forklaring på hele denne prosedyren altså. Ok. Ja. Og det skal da ligge i cirka 10 sekunder. Da vet vi at det er gjennomtrukket mellom kontaktpunktene.